Flappy Bird er et populært spill. Det går an å bruke Scratch. Og jeg har brukt Scratch Offline til å lage en variant av et Flappy Bird-spill. Så jeg kan jo prøve å spille det her for å vise hvordan det fungerer. Etter å ha holdt på en god del timer. Når du treffer søyla, så dør du jo. Så i de videoene som følger i den spillelista, hvis du er på spillelista, har jeg prøvd å gå igjennom hvordan man kan lage det her spillet. Det fungerer akkurat nå ikke så godt online som det gjør offline. Men det scratcher offline-editoren. Så hvis du er interessert, så kan du jo se på de videoene som følger etter det her.